Kan hvem som helst jobbe på Jernia? Vel, vi ansatte hvem som helst. Jeg har ikke sovet veldig mye natt, for å si sånn. Så jeg vet ikke. Det får gå sånn en gang. Skvart noen låsbolter etter å henge noe tungt opp i en takbjelke. Hvem bør jeg velge da? Nei, du burde tatt den som du synes var finest, egentlig. Finest? En sånn designkniv til en 50-årsgave? Vi har ikke kniv, altså. Ja, men det her da? Jeg skulle gjerne hatt en sånn transjering. Her var det masse kniv. Her kan du se gresset du klipper da. Gjennom det vinduet der. Kan du fortelle om denne salatslinga? Nei, det er bare å putte inn den salaten inn i det her, så slinger den av seg selv. Så, rundt. Lurt på denne brandtepet her, ja. Det er godkjent. Som alt annet vi har, så er også dette godkjent. Trenger du noe mer for å sikre hjemme ditt? Her er ryket ut. Du røyker ut, ja? Ja. Det fikk jeg ikke med meg, altså.